og velkommen til en presentasjon som jeg nå skal holde for dere. Nå skal jeg snakke litt om USN, men jeg tenkte at først så må jeg starte litt med hvem jeg selv er. For jeg er jo en student ved USN og heter Ragnhild. Jeg er 24 år gammel, og så kommer jeg fra Haugesund. Og så studerer jeg faglærer i design, kunst og håndverk på Campus Notodden. Og jeg har jo vært i samme sko som dere før. Jeg satt lenge i flere måneder og tenkte, herregud, hva er det jeg skal bli? Men så tenkte jeg, ok, først, hva er mine interesser? Jeg elsker å male. Jeg visste at jeg hadde lyst til å bruke hobbyen min i det yrket og hva jeg hadde lyst til å bli. Og så søkte jeg litt rundt på utdanning.no og fikk hjelp av en karriereveileder. Og endte opp med å finne frem til å være faglærer, og så tenkte jeg, ok, det er jo verdt å prøve det ut. Hvorfor ikke? Så jeg søkte, kom inn, og jeg stortrives masse. Og noen vet jo selvfølgelig hva de har lyst til å bli, helt fra starten av, og andre er litt mer usikre. Og forhåpentligvis så kanskje denne presentasjonen vil hjelpe deg litt på vei. Jeg er faktisk utdannet makeupartist fra Oslo. Jeg har vært makeupartist på God Kveld Norge en gang. Og jeg står litt i veien her, men det var noe av det jeg sa i sted, at jeg maler som hobby. Kommer fra Haugesund, som jeg også nevnte. Jeg tar meg selv veldig forsprang, vet du. Og så har jeg spilt i korps i 13 år. Nå er det nok om meg. Nå kan vi snakke litt mer om USN. De har 8 studieplasser fordelt over Sørøst-Norge. Her ser du det. Ringerike, Rauland, Drammen, Kongsberg, Notodden, Bø, Vestfold og Porsgrunn. Jeg tenkte å gå litt nærmere inn på hver enkelt campus etter hvert. Nei, jeg plukker ut noen få. Dere skal jo tross alt høre på meg i 20 minutter, så da har vi nok ikke tid til alle sammen. Men jeg kan plukke ut noen som jeg kan fortelle litt om. Men først så vil jeg gjerne vise dere en video hvor du kan bli kjent med 7 av våre 18 000 studenter. Jeg lærer masse relevant som jeg kommer til å få bruk for i feltet ute når jeg er ferdig. Og på siste året så får vi lov til å besøke en rekke mediebedrifter, samt jobbe med en ekstern kunde eller være i praksis hos en bedrift. Det beste med å studere på Campus Kongsberg er at vi har flinke forelesere som presenterer relevant informasjon i forelesninger, og som kjenner faget sitt. I studiet så har vi en del prosjektarbeid og labøvelser, sånn at vi kan forberede oss til arbeidslivet. Det beste med å studere folkens på Rødland må være studiemiljøet. Det er så vanvittig mange andre med studenter som er så utrolig engasjert i det de driver på med. Det jeg liker best med studiet, det er samholdet i klassen. Vi er en liten klasse, så alle kjenner alle, og det er et trygt miljø. Og så gjør vi jo ganske mye rart som jeg ikke tror de gjør på andre studier. Det beste med å studere ved Campus Vestfold, det er folka, det er lokalt, og så er det studietilbudene som vi har. Og ikke minst så har vi mange forskjellige mennesker fra ulike kanter av Norge. Det er vel ikke bare jeg som får skikkelig sånn folkehøyskole-vibes, for jeg har gått på folkehøyskole selv på Voss, og når jeg startet på universitetet, så fikk jeg veldig sånne vibes fra det å gå på folkehøyskole, og for dere som har gått det, så ja, gleder dere til universitetet like bra. Jeg har en video til som jeg vil vise dere, som går litt mer ut på nærhet til arbeidslivet, hvordan USN har kontakter med arbeidslivet for studentene sine. Vi har stor tro på at nærhet til arbeidslivet er gull for deg som student. Vi samarbeider med mange hundre bedrifter og offentlig virksomhet, slik at du blir best mulig rustet for å gjøre en god jobb etter studiene.
Kort fortalt betyr det at du får oppdatert kunnskap fra arbeidslivet, du får prøvd yrket i praksis, du skaffer deg kontakter. Det ser bra ut når du skal søke jobb. Vi har mange forskjellige ordninger som sikrer nærhet til arbeidslivet, og jobber hele tiden med å utvikle nye, eller forbedre de vi allerede har. Vi ser at dette lønner seg når du skal søke jobb. Hver tredje student hos oss får jobb før de har fullført studier. Mer enn 80% av de som tar en master er i jobb innen 6 måneder. Derfor arbeider vi hele tiden med å gjøre avstanden mellom studier og arbeid minst mulig. Så det med nærhet til arbeidslivet er veldig viktig, virkelig. Men sånn, på grunn av korona og masse drit, så får jo ikke jeg vært i samme rom som dere og spurt dere hva er det dere vil høre mer om. Dette er jo bare opptak, så dere får bare nøye dere med at jeg har valgt ut noen campuser som vi skal snakke litt om. Så først kan jeg jo nevne Bø. Her kan du jo studere økonomi og ledelse, ja. Jeg skal kanskje ikke gidde å ramse opp hele den lista. Dere ser jo veldig tydelig hva som står der. Og det er en kjempefin skole. Det er i hvert fall 1/3 av innbyggerne som bor i Bø. Det er faktisk studenter. Felles ved egentlig alle campusene og stedene til USN er at de har studentboliger. Men også det som er spesielt med Kroa i Bø, det er en veldig stor konsertscene som gir veldig god stemning der på studentlivet. De har linjeforeninger, idrettslag og VIKO. Og så tenker jeg jo egentlig at vi kan snakke litt om Drammen også. Fordi der har de jo blant annet sykepleie, de har fokus på helse- og sosialfag, og du kan bli lærer her også. Men ja, igjen så ser du jo retningene til venstre. Skolen øverst der, eller det blir jo feil når jeg peker her. Her ser du i hvert fall bildet av skolen, og den ligger ganske sentralt, og den er jo i en storby. Så i Drammen så har du jo tilgang på masse som er ganske i nærheten av deg, og også studentboligene her er jo 2 minutter unna. Og her også kan du engasjere deg i studentforeninger, og de har studentkor og filmklubb. Så det er i hvert fall masse muligheter hvis man ønsker en time-out da, fra studentlivet. Eller studietiden da. Så må jeg bla litt igjen. Jeg har veldig lyst til å snakke om min egen skole. For den... Ja, det er jo... Den som er min favorittskole. For det første så ligger den så flott plassert i vakre Telemark, som er jo lille Norge. For her har du tilgang på fjell og daler og vann, og det er så fin utsikt der. Og det som er litt spesielt med Notodden er at vi har en egen sånn DigTech-lab som du ser bildet av der, hvor vi blant annet kan 3D-printe. Og altså, opplegget er jo sånn at vi lærere, vi skal jo digitaliseres og være klar til den digitale verden som møter oss når vi kommer ut i yrkeslivet. Så her får vi jo opplæring, og det er en ganske spesiell mulighet vi på Notodden har da. Og du kan også studere i vakre omgivelser, sånn som det bildet med de vinduene der. Der har du jo, det er i kantina, utsikt rett mot Notodden, og vi har årsstudiumer, bachelor og master. Også litt grann om Kongsberg, fordi det synes jeg er en ganske spennende skole, fordi her kan du jo bli optiker, og det er den eneste skolen som tilbyr optometri, og er også den beste i Norden, faktisk. Det som også er kult med Kongsberg er at de har en egen sånn dronesone og labber og
De har jo også undervisning i kinosalen, fordi Kongsberg Kino er nemlig en del av, eller er i samme bygg. Så det er ganske kult, ja. Her også har du en oversikt over hva du kan studere på campus Kongsberg. Og det er jo en ganske gammel industriby, så det er også mye samarbeid med industrisystemer og forskning da, på denne skolen her, når du går disse linjene. Studentidrettslag, strikkeklubb, studentsamfunn, brettspillklubb. Her har du altså masse muligheter til å kunne være sosial. Og du har også studentboliger gjennom studentsamskipnaden her også. Da tenkte jeg at vi kunne gå litt videre over til fagområder. Vi skal heller ikke gå gjennom alle disse, men jeg kan i hvert fall si at om Susan så har du 350 retninger som du kan velge mellom. Det er ikke bare bare å velge mellom når det er så mye. Og jeg anbefaler jo selvfølgelig også å gå inn på usn.no senere i dag, og så kan du kikke mer på hva du synes høres interessant ut, eller hvis det bare er noe du lurer på hva er for noe. Men jeg vil gå inn på helse- og sosialfag, fordi her så tilbys det på USN både bachelor og master på Drammen, Kongsberg, Porsgrunn og Vestfold. Og det som vi har jo lagt merke til at det har vært stor pågang og økning i søking når det gjelder helse- og sosialfag, både på grunn av korona og at man trenger mange flere sykepleiere blant annet nå. Og nå husker jeg ikke helt om jeg nevnte det i sted, men hun, lillesøstra mi, hun går jo på Drammen og går på sykepleien, og hun skryter masse av hvor fine lærere det er, og at det er fin størrelse på klassen, det er ikke så mange, og hun anbefaler det veldig. Hun sa jeg skulle si det videre. Og så vil jeg snakke litt om mulighetene man har som, hvis man vil jobbe med kunst, håndverk og musikk. Fordi her også så kan du ha både bachelor og master. Og det tilbys på Notodden og Rauland. Men vi har også årsstudium hvis man både ønsker å kanskje fordype seg eller teste ut ting da. Tre, metall, tekstil, leire, faglærerutdanningen som jeg går, og på Rauland så har du folkemusikk. Det synes jeg er ganske kult. Vi har jo også blues på Notodden, og så er det den visuelle kunstfag og design. Da blir du rett og slett kvalifisert til å være en kunstner, og det er ganske kult. Nå skal jeg være litt sketchy, for nå skal jeg trykke meg inn på noe som jeg selv er litt sånn usikker på. Det er ingeniørfag. Det er jo veldig mange som er litt sånn, oi, er jeg flink nok i matte? Har jeg det jeg trenger? USN har flere alternativer. Vi har jo forkurs, tresemester, noe vi kaller TRESS, realfagskurs og Y-veien. Dette kan du søke deg litt nærmere inn på USN også, hva dette er for noe. Men greia er at det er mange muligheter for deg som har lyst til å bli ingeniør. Og dette kan du bli på Drammen, Kongsberg, Porsgrunn og Vestfold. Jeg kjenner flere som har gått forkurs og for å friske opp, eller tar opp fag man trenger gjennom USN for å kunne bli ingeniør. Og her har du en oversikt over masterne som du kan gå. Jeg skal ikke utdype meg så mye om teknologi, ingeniørfag og lysdesign, for det er ikke dessverre mitt område. Men herregud, her kan det bli masse kult da. Jeg tenkte å gå litt videre nå. Her ser du jo alle fagområdene som du kan bli på USN. Så det er bare å ta bildet, søke opp. Men, hvordan er livet rundt studiene? Nå har det seg jo sånn at det er masse muligheter til å være sosial. For eksempel på Notodden da, så har du konserter, stand-up og quiz. Det var for ikke så lenge siden under en studentfestival, så hadde vi quiz med Hasse Hope.
Ja, det er Lars Berrum som stand-up-komiker, og det var også flere campuser som hadde besøk av forskjellige typer kjendiser, eller B-kjendiser da. Og så ja, har de jo studentkro, barer, og ja, igjen, i linjeforeninger du kan inkludere deg i, klubber, fritidsaktiviteter. Og en ting som er veldig viktig da, som universiteter har, det er jo fadderuka. For du vil jo gjerne knytte deg kontakter og få venner. Så fadderuka, det går ut på at du får en fadder, som du ser den herlige gjengen her. Du blir tildelt en fadder som skal passe på at du blir kjent med folk og tar deg med på arrangementer som rebusløp, som du ser oppi der. Også quizzer, ja, flere typer arrangementer, og sånn som man kan være med på da. Fester blant annet, så her har du masse muligheter til å kunne bli kjent med medstudentene dine. Yes, aktiviteter, samhold, det der friluftslivbildet oppi der, det er jo tatt fra Notodden. Og det er jo veldig mange av student- eller campusstedene som har sånn flott natur rundt seg. Så det er veldig fine områder som man kan få en timeout fra. Masse muligheter til å kunne være sosial. Men så skjønner jeg jo at det er litt vanskelig å få et innblikk i hvordan studiehverdagen er og sånn i forhold til denne presentasjonen da. Så jeg vil bare anbefale dere å følge oss på Instagram og på Snapchat. Fordi hvertfall på Snapchat så er det flere studenter som filmer hverdagen sin og kanskje viser deg litt rundt på campusen til den studenten går på. Og du kan også alltid chatte med oss på Discover USN. Skal flytte meg selv litt, så ser dere navnet på den. Det er på Facebook. Der er det studenter som vil svare deg, for eksempel hvis du lurer på noe angående opptak, så kan vi for eksempel henvise deg videre, sånn at du får kontakt med riktige folk. Og det er bare å spørre oss om spørsmål, så svarer vi. Ja, og du har nok ikke funnet ut kanskje hva du vil bli akkurat av å høre på meg. Så du kan jo ta en utdanningstest som USN har, som heter TITS Taxi. Da får du i hvert fall en liten pekepinn utifra interesser og påstander som du har. Det er alltid mulig å bli med på Open Dag på campus, som vi arrangerer litt ute på våren. Da kan du få hvertfall til vanlig. Nå er det jo litt annerledes med korona, for da blir det jo digitalt, mest sannsynlig. Men da kan du få være med rundt på en guidet tur på campusen, og kanskje få høre litt mer om hvordan det er å gå der, og ja, få en omvisning rett og slett. Og du kan alltid være med og møte studenter på webinarer, og høre på de presentere litt sånne forelesninger som jeg gjør nå. Her er en liten QR-kode. Trykk på den, scan den og se hva som inneholder der. Og så har presentasjonen tatt slutt. Jeg vil bare ønske dere masse, masse, masse lykke til. Dere kommer til å, det å søke, det kommer til å gå veldig bra, og det er veldig viktig å investere i en utdanning. Veldig verdt det. Og igjen masse, masse lykke til. Og så vil jeg bare si tusen takk for meg og at dere har holdt ut gjennom denne skjermen. Og så får dere ha en fin dag videre.